Det finnes nok ingen spillselskap her i verden som assosieres mer med kontroverse enn Rockstar Games. GTA-serien har jo vært kilden til veldig mange kontroversielle overskrifter som har gjort både foreldre og politikere forbanna. Men likevel så er GTA 5 det mest solgte underholdningsmediet noensinne. Og det var jo ikke akkurat noen overraskelse at Red Dead Redemption 2 kom til å blusse opp en del diskusjoner på internett. Hvis du ikke har fått med deg ennå, så har dette spillet vært litt i ilden i det siste. En del har lagt ut video der de har banket opp og drept feminister, noe som har gjort mange forbanna, og dette har resultert i at YouTube har fjernet både video og kanalen som står bak denne videoen her. Rockstar sine spill handler jo i bunn og grunn om frihet, og da er det naturlig at det er ganske mye forferdelig man kan gjøre i tillegg til alt det andre. Det er jo ikke bare feminister du dreper i spillet, du kan jo drepe alt mulig av mennesker og dyr, men at det er en spesifikk gruppe mennesker som du kan drepe gjør det jo lettere å skape overskrifter. Det at du har muligheten til å gjøre disse tingene betyr ikke nødvendigvis at spillet kun handler om å gjøre disse tingene, og jeg tenkte i denne videoen her så skulle jeg fokusere litt på de tingene som faktisk er koselige og hyggelige å gjøre i dette spillet. Så i denne videoen så skal jeg gå gjennom 6 veldig hyggelige og koselige ting man kan gjøre i Red Dead Redemption 2. Selv om du kan dra ut i skogen og jakte på dyr som i dag er utrydningstrua, så kan du også ta oss og knytte et sterkt bånd med enkelte dyr. Og da tenker jeg jo selvfølgelig på hundene. Når du møter hundene så kan du klappe dem, og det er jo alltid koselig å kunne klappe dyr i spill. Det finnes katter i spillet også, men de kan man dessverre ikke klappe. Men hesten din, den kan man knytte et skikkelig fint og sterkt bånd med. Jeg merker at hvis noe skjer med min hest, så blir jeg ekstremt lei meg. You alright, boy? Man kan for eksempel flette halen hans sin, eller manken. Man gir selvfølgelig hesten et navn, så denne her hesten som du har er din hest, og hvis den dør, så dør han for alltid. Og det er i hvert fall selv, så er jeg veldig forsiktig med at ingenting skal skje med hesten. Et ganske kjent scenario til meg i dag i 2018 er å bli stoppet av tiggere på gata som ønsker å få penger av det. Og jeg har jo opplevd flere ganger selv at jeg ikke har på meg cash, eller jeg har ikke noen mulighet til å hjelpe, og da sitter jeg igjen med helt forferdelig dårlig samvittighet. Men i Red Dead Redemption 2 i 1899, eller når dette spillet er satt, jeg tror det er 1899, så har man alltid cash på seg, og da kan man alltid gi penger til tiggere hvis de stopper det. Du har stakkarslige blinde folk som ikke har mulighet til å jobbe i dette samfunnet her, og du har krigsveteraner som har mistet lemme, og generelt veldig mye forferdelige skjebne som er der ute, og man kan hjelpe dem med å donere penger til dem. Det står nonne og samle inn penger, men du kan jo donere mat som går til disse hjelpeorganisasjonene som disse nonnene styrer. Og med denne game-mekanikken så kan man jo si at spillet oppfordrer til at du skal være et bedre menneske og tenke på andre og gi penger til fattige som ikke har det så bra som det. Really blind. If you lie to me again, I'll shoot you dead. Okay, I ain't really blind. Just take it easy. I tillegg til å gi penger til fattige tiggere, så kan du også knytte sterke vennskapsbånd med forskjellige NPC-er. Du har for eksempel en fyr i Valentine som er en veldig ensom fyr som spør om, kan ikke jeg henge med det, kan ikke jeg være med det, og han følger etter det, og hvis man faktisk sier ja og sånt til han, så husker han det igjen senere, og han hilser på det, og man blir venner med han. That felt good. It's nice to be held sometimes. Du har jo folk ute i skogen som for eksempel trenger hjelp av dem. Jeg møtte en fyr som hadde mistet protesen sin. Han var jo en krigsveteran som hadde et trebein, og han hadde mistet det fordi at hesten hadde flyttet av gårde, og så fant jeg beinet hans sitt, og vi endte opp med å bli kjempegode venner. Vi dro på jakt og fisketur sammen, og generelt bygde opp et kjempeflott vennskap. Thanks for taking me out. I appreciate the company. Og ja, å fiske er jo en veldig hyggelig ting å gjøre i Red Dead Redemption. Du kan fiske alene, du kan fiske med venner, og det å fiske er veldig mediterende, ikke bare i virkeligheten, men også på dette spillet her. Du kan ta en båt og ro ut i en innsjø og fiske derifra, eller du kan stå langs stranda, eller hvor enn du ønsker å stå og fiske, og man kan oppgradere krokene etter hvert. Man kan faktisk ordentlig sette seg inn i denne fiskehobbyen, og hvis du fisker med andre, så kan du ha hyggelige samtaler. Hvis du står og fisker alene, så kan du plutselig dukke opp andre folk som spør hva du driver med, eller kanskje gi deg tips til hvilke andre steder du kan fiske. Så det å fiske er utrolig hyggelig og koselig. Sorry, fellas. Didn't see you there. Why don't you take a break? Come on in.
The water's wonderful. Hvis du er lei av naturlivet, så kan du også gå inn til byen og så oppleve litt kultur. Man kan se på forskjellige teaterstykker og show, og man kan også gå på kino og se hvordan gamle animasjonsfilmer var på slutten av 1800-tallet. Hvis du drar på danseshow eller trilleshow, så kan du applaudere og oppmuntre de som står på scenen, så dette her kan bli en riktig positiv opplevelse. Og hvis du er typen som synes det er litt kleint å gå på kino alene, så fortvil ikke, for du kan ta med deg noen på kino hvis du vil det. Det er enkelte oppdrag i hvert fall som lar deg gå på kino sammen med andre. That was fun, Arthur. It was. Men det som etter min mening får Red Dead Redemption til å skille seg veldig ut fra andre typer AAA-spill som er på markedet, er at det er et relativt sakte og sent spill å spille gjennom. Og det er nok gjort veldig med vilje, fordi at de vil at du skal nyte den fantastiske naturen som du kan se på skjermen her. Du kan ta en kano og ro oppover langs en elv, du kan fjellklatre, du kan gå ut i skogen og se på alle dyrene som er der. Arthur, han som er hovedpersonen, er jo en veldig kreativ person som er ganske god på å tegne, så hvis han oppdager noe som er interessant, en, for eksempel en hytte eller en lokasjon som er interessant, så tar han fram tegneboka si og så skribler han ned det som er foran seg. Så det var da 6 koselige, hyggelige ting man kan gjøre i Red Dead Redemption 2. Grunnen til at jeg vil lage denne videoen her er fordi at jeg er så lei av det negative bildet som er på spillindustrien, og som jeg sa i starten av denne videoen, så handler dette spillet om frihet, og hvis du ønsker å gjøre helt forferdelige ting, så har du muligheten til å gjøre det, men du har også muligheten til å gjøre veldig bra ting. Og friheten til å kunne gjøre begge deler gir i hvert fall meg en god følelse når jeg gjør bra ting i spillet. Altså, jeg er jo veldig interessert i spillmedier generelt, og det å kunne eksperimentere og se hvordan faktisk spillet reagerer når jeg gjør disse forskjellige tingene, jeg synes det er veldig interessant. Men det å oppsummere et spill som Red Dead Redemption som en drapssimulator viser vel egentlig det at du ikke har spilt spillet, eller ikke er så veldig godt kjent med spillmedier i det hele tatt. For dette spillet her gjør så mye mer annet enn og gi deg muligheten til å kunne drepe folk. Hvis det er noen andre hyggelige ting som du har gjort i Red Dead Redemption som jeg ikke nevnte i denne videoen, så gjerne skriv det ned i kommentarfeltet, og abonner hvis du ikke har gjort det, så ses vi igjen i en senere video. Jeg jobber med anmeldelse av Red Dead Redemption 2, det tar fryktelig lang tid, men nå har jeg endelig fått sett rulleteksten, så det er ikke så veldig langt unna før jeg har klart å mekke sammen en liten anmeldelse. Uansett, tusen takk for at du så på denne videoen her. Ha det bra!